Nå tenkte jeg å lage krøller. Eller lage krøller for at, ja. Bruker jeg først håret. Trenger krøller. Og så tar jeg denne inn i sånn. Du bør ikke ha for lenge, for da brenner du håret ditt. Det er godt. Det blir litt sånn fine krøller. Så etterpå da, når det er ferdig, så gjør du da på en måte bare jeg legger den på sånne. Eller du kan ha og så tar jeg litt utover sånn. Ja, sånn blir den ferdig.